Hei, sånn som sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny Asylum-challenge her med meg i dag. I dag så tenkte jeg at, vet du hva, nå tar vi et steg videre her for å prøve å få litt mer dramatikk i episoden her. Det litt for at jeg ikke skal kjede livet ut av meg av den challengen her, for det litt redd for det, skal være ærlig. På grunn av at det blir alt for mange like episoder. Så det jeg da gjør jeg nå, det at jeg da går inn i byggemodus, og så finner vi fram en tørketrommel. Vi vet jo alle hvordan det kommer til å gå. Og vi vet alle sammen at jeg kommer til å glemme av å tømme det filtret. Og vi vet da alle sammen at det kommer til å begynne å brenne. Altså det vi vet alle sammen, så det ikke noe vits å legge skjul på den gang. Hvor finner vi det igjen? Det under apparatet, tro? Og diverse? Det det. Så vi setter da den der, og så setter vi tørketrommelen der. Det ikke igjen så veldig mye penger, men det går helt i orden. Kanskje vi heller skal satte på andre siden her. Det tror jeg kanskje at vi setter den der, og så setter vi den opp. Der. Det går. Kommer det inn? Vi må playteste det her. Kan du gå inn her? Gå hit. If you could please, girl. Seriøst, snakke med venner. Nei, kan du slutte? Ok, vi kommer oss inn der. Får du trent på den her? Hun får gjort det. Supert, da funker alt sammen her. Du trenger ikke å trene, vi skulle bare sjekke om det funket. Så det vi nå kan gjøre at vi kan gå og snakke med Karen her. Vær begeistret for katter. Står rett oppå den der, men det jo helt fint. Spør om dagen. Snakk om fingerferdighet. Del bilder. Vær begeistret for katter igjen. We love them cats. Diskuter interesser. Sladdere. Diskuter logisk hjernetrim. Diskuter interesser. Jeg tror kanskje at jeg bare lar dem gå ut og se på skyene, for da får vi opp humoren i tillegg. Herregud, jeg skjønte ingenting, og plutselig så kom det bare sånn blip. Og jeg bare, what the... Hva var det der? Og så bare sånn kom jeg bort hit og bare sånn... Ok, det altså noen som da hadde satt på vaskemaskinen uten at jeg hadde fått med meg, og vaskemaskinen bare da ferdig. Det fortsatt litt nytt for meg å være med vaskemaskiner. Men hvorfor starter du den ikke? Kan du tørke klær? Hva skjønner du? What are you doing? Ok. Tørkler. Før dere sier noe som helst, jeg vet at jeg ikke har satt inn noen sånn kledskurver, men det litt av planen her også, sånn at det skal være litt mer sånn rot overalt og kaos. Vi må få reparert litt her. Kom til nivå 2 i matlaging. Karin har lært oppskriften på egg og ristet brød. BLT, potetskull med salsa og fisketaco. Hun har også lært et kult nytt kombotriks. Rett, Aranke. Men da tar vi den her, og så kom til nivå 4 i fingerferdighet. Nå kan Cassie gjøre avanserte oppgraderinger på VVS-anlegg. Hun kan også lage småbord med hoverbenken. Cassie fant 3 vanlige oppgraderingsdeler, så tar vi da de som kommer i denne haugen her, sånn at ingen stikker av med dem. Og så kan du reparere den her. Da fant vi 2 oppgraderingsdeler til. Jeg ser faktisk at vi må begynne å trene litt nå, for vi har begynt å få litt sånn kjøbb magen vår. Men vi kan få fiksa det i dag, vi.
Hva det vi egentlig mangler? Det jo da de 10 ensomme ballerina, og nivå 6 jeg maler ferdigheter. Vi ikke så veldig langt unna nivå 6, men vi veldig langt unna 10 av de ensomme ballerina. Så du kan lete etter dele der, og så kan du da ta klær og legge dem vekk. Jeg tror ikke vi skal drive så veldig mye med den tørketrommelen her. Ikke sett den på i hvert fall. Altså, ta ut klærne er null stress, men bare det å ja, liksom ta det ut og så... Nei, ta det inn, er det jeg mener, herregud. Det tror jeg vi skal droppe og gjøre. Så det jeg tenker etter hvert her er at... For det, altså, jeg er jo fortsatt i det her... altså, det huset som jeg bygde... Jeg bygde ikke, men... Men som jeg lastet ned fra galleriet, jeg har jo hele tiden tenkt at jeg skal bygge eget hus, og det, jeg sitter fortsatt med denne ideen, men jeg bare har null ideer på hvordan jeg vil gjøre det. Byggeinspirasjonen min, den forsvant i november, og den har egentlig mer eller mindre vært borte siden da. Så jeg har bare ikke hatt noe som helst inspirasjon til å gidde å bygge noe. Der må vi på do, og så må vi dusje. Der står det en i dusjen allerede, så det funker ikke da å gå inn dit nå. Og så må vi ha moro, og så må vi snart sove. Klokka er også 11:30, så det er egentlig på tide. Kan du gå og ta deg en dusj? Kan du please gå ut derfra? Takk. Ta deg en dusj. Det jeg tenker at vi kanskje kan gjøre, fordi vi skal jo da fullføre 3 forskjellige sånne ambisjoner. Så det jeg kanskje tenker er at skal vi prøve oss på den her, for det er vel ikke noe, nei, det er ikke noe jeg da må jobbe der. Men vi må jo da trene på treningssenter, men det tror jeg bare går helt fint. Så da skal vi da trene 8 timer sammenlagt. Jeg satt jo da mål på 3 ambisjoner som da skulle fullføres før vi får lov til å gå herifra. Du kan gå og legge deg her. Hva er det du har humørelement på nå? Tørre klær av å bruke nyvaskete klær. Husstandens klesvask har tørket tilstrekkelig. Noen ganger er det mest, er det små tingene i livet det som betyr mest. Der gikk han og la seg der, og der ligger noen sover, og der ligger noen sover, typisk. Hvor la... Ok, hus stjal senga fra han. Det var egentlig litt juks, men greit. Vi må, først og fremst, kan du gå og reparere den der? Det er sikkert mulig at du ikke får gjort det, men takk for at du er ukomfortabel, men de prøver i hvert fall. Du må ikke på do, men du trenger mat, og du trenger moro. Så det vi har ingenting der. Så du kan gå og spise frokost, og du kan lage deg pannkaker. Det er brann her, det er brann her, det er brann her, herregud, herregud. Vi kan ikke gjøre noen ting her. What happens, happens. Girl, come on. Ok, er det noen som ser brannen bak her, eller? Eller er det bare en bug? Ok, det var bare møgg. Der fikk vi 200 i erstatning. Det kostet mye mer å reparere ting her. Ja. Men du kan... Det er for samme tid som maten vår. Så det du kan gjøre er at du går og tar deg en dusj. Jeg hadde sett om at det skulle bli brann her, men ikke en komfyrbrann. Av en eller annen grunn så begynner spillet her å gå sjukt leggete. Jeg vet ikke helt hva som skjer. Det er litt irriterende når da ting bare... EI! Ok, greit det. Vet du hva, Cassie? Du må... Du kan gå og spille litt sjakk her. Kan du gå og spille det? Du kan nå gå og trene videre. Nå har vi fått opp humoren her, så vi må få fortsatt med den ambisjonen vi er på her nå. Den her glitterer fordi den er perfekt ren. Herlig. Vi hadde også på oss rene og perfekte klær.
Der har vi på te av 8 timer. Det noen som har satt i klær her, men ikke startet maskinen, så det ikke noe fare med den her, det mer fare med den her. Det den som begynner å brenne. Der vi på 5 av 8, jeg fikk ikke med meg at vi var på 4, men kan vi vaske skitne klær? Sånn, da trenger vi egentlig å lage mat. Vi kan lage den som ligger på bakken her. Skjer med den gjengen foran bokhylla her? I have no idea. Vi må egentlig få snakke med noen her også. Da var vaskemaskinen ferdig, hørte jeg. Hvis noen kan være så snill, ta den. Jeg har ikke lyst til å røre den en gang. I don't want to die. Vi må få snakke med noen. Kan vi... Hvem er det som har regnet her? Ikke at jeg har noe å si, men jeg bare tenkte på råd til humøret deres. Harald, kan vi gi et ektefølt kompliment til han? Herregud, du legger noe. Ikke trykk på deg, men trykk på Harald og spør om dagen. Og så vær begeistret for katter. Gjør dagen lysere. Fortell en ekkel vits, det ser jeg på meg at Harald kan like. Diskuter logisk hjernetrim. Klag over regninger, og glemte vi å betale for de regningene. Det gjorde vi. 945. Shit, hvordan skal vi få til det? Men vi har vel noen malerier her, det har vi. Så du kan selge den. Og du kan selge den. Da er vi på 502. Jeg gidder ikke å ha det her i inventoryen min, så det kan vi legge der. Du er sint på grunn av at du har en provoserende samtale. Men kan du gå og selge det her til samler? Da har vi satt cirka oppe på 740. Og så ble vi strekt 3 simuloner med en gang. Vi kan male et sint maleri. Og så før vi da gjør det her, så tror jeg kanskje at vi skal gå inn hit, og gå inn på kreativ, og gå tilbake på dem. I tilfelle det er et eksepsjonelt maleri. Og så er det jo veldig snart også at vi går opp i nivå her, så det er veldig greit å være på dem når vi skal, drive med sånne ting. Fordi jeg har ikke sett noen regler på at du ikke har lov til å veksle sånn mellom ambisjoner. Der kommer vi til nivå 6 i maleferdigheter. Nå kan Cassie male klassiske malerier med gode ferdigheter, realistiske malerier med middels gode ferdigheter, og abstrakte malerier med middels gode ferdigheter. Så vi er best på klassiske, med andre ord. Jeg ble egentlig litt fascinert over det bildet her. Jeg er egentlig helt sikker på hva som skjer der, så jeg er litt spennende på hva det ender opp med. Ok, jeg skjønner ikke hva som skjer her. Er det noen som har klippet av hodet. Det her var sjukt. Men du kan legge til den i inventoren din. Jeg tror kanskje at jeg har lyst til å ta vare på det her følelsesmessige maleriene. Så kan du ta et landskapsmaleri. Vi begynner egentlig å bli veldig trøtte. Oi, klokka 2 på natta. Det har jeg ikke lagt merke til engang. Men er det noen ledige senger her nå? Det er det ikke. Fordi hun sitter på den. Åh, løp! Kan jeg si hvordan? Selge et maleri, det kan vi få til. Men jeg tror uansett at jeg avslutter her nå, så forhåpentligvis så blir det da etter hvert en sånn filterbrann i det gavehuset her. Jeg er garantert at du gjør det, for jeg kommer garantert å glemme å fjerne det støvfiltret. Så hvem vet, kanskje noen blir borte herifra fremover. Det kommer til å bli liksom spennende. Fordi jeg kommer ikke til å gjøre noen ting for å prøve å slokke brannen, så det her er helt opp til dem. Altså, what happens, happens. Men da vil jeg uansett få takke for at du så på nok en video her med meg i dag. Legg igjen en tommel opp hvis du likte den episoden her, og husk å kommentere hvis du har lyst til å legge igjen et spor etter deg. Og ikke glem å subscribe meg, da blir jeg veldig glad. Men uansett, tusen takk for meg, og ha en riktig fin helg i vente. Ha det bra!